Han der president Trump, han er jo bare helt fullstendig sinnssyk. I dag så skal han faktisk skrive under presidentordren på å starte å bygge muren mot Mexico. Fyren er splitter pine gal. Han har allerede hisset på seg kineserne, så truer med atomkrig, siden han ikke vil stå bak handelsavtalen. Dette går rett til helvete. Det går rett til helvete. Altså, den satan som har tatt bolig i det hvite hus. Nå må han drives ut derifra. Altså, vi må rett og slett gå til krig mot USA og drive jævelskapet ut ifra det hvite hus. Det er for jævlig.